Hello YouTube, it's me again. In this video, I'm posting a video from the event where we unveiled the painting of the Holocaust, Norwegian Holocaust survivor Samuel Leon Steinmann. And in this video, you have lectures and speeches about what happened in the Norwegian Holocaust. There's also a Q&A with Samuel Steinmann himself, where he tells the story, and it's really touching. The good thing about this this video is that I put English subtitle on it, and it can then be understood by everyone who speaks English or understand English. The Crown Prince was there, and that was an honor to meet him, despite the fact that I'm basically a Republican. And there was people from the government, and it was really a great day in my artist's career. One of the best days, I would say. And it's also probably one of my most important works to this date. I have one more like this that I did in 2010, and I painted the Norwegian resistance fighter Gunnar Sønsteby, and it was also a huge event with the government there and the foreign minister actually at that time in 2010, which is now the leader of the Norwegian Arbeiderparti in Norway. Anyway, if you are interested in this topic, there's a lot of information about what happened in Norway, and you had that Q&A with Samuel himself. Sadly, he died not long after this, therefore it's even better for me to know that I gave him this portrait, and I gave it to him so he could hang it wherever he wanted to. And it is now on display in the Norwegian Holocaust Museum in Oslo. So if you like to see it, you can actually see it there. Anyway, with this, I give you the event, Samuel Steinmann, unveiling of the portrait of Samuel Leon Steinmann. So until next time. For 72 år siden I dag gikk skipet Donau ut fra kai I Oslo med 772 jøder ombord. Samuel Steinmann den eneste som fremdeles lever. For at historien skal bli husket ble det I dag avduket et maleri av ham, og han ble hedret under en seremoni med kronprinsen til stede. På den røde løperen til universitetets gamle festsal for å bli hedret. På denne dagen for 72 år siden ble Samuel Steinmann jaget ombord på skipet Donau med over 700 andre jøder som skulle til Auschwitz. Det var absolutt flaks og tilfeldighet at jeg overlevde. Det var ikke noe mer sporty eller friskere eller dristigere enn de andre 738 som ikke kom tilbake. Fange nummer 79231. Han den eneste gjenlevende av de norske jødene som ble deportert med Donau og kom tilbake fra konsentrasjonsleiren Auschwitz. I dag skal det avdukes et maleri av ham, som skal gjøre Samuel Steinmann til et evig tidsvitne. Rent personlig, så tenker jeg tilbake på hva som hendte hvert år. År gammel. Årene etter Auschwitz har Samuel Steinmann brukt til å være tidsvitne for nye generasjoner. Hvis det står et geledd med hundrevis av fanger, og nazisten har bestemt seg at de skal skyte hver tiende, så har du flaks om du den niende. Så fikk han se portrettet ferdig for første gang, malt av kunstneren Knut André Vikshåland. Takk for portrettet fra Davis. Perfekt. Og Samuel Steinmann ikke I tvil om hva han vil at fremtidige generasjoner skal tenke når de ser maleriet av ham. De skal tenke på alle de som ikke overlevde og aldri kom hjem igjen.
Deres kongelige høyhet, ekscellenser, statsråder, og ikke minst kjære venner og kjære Samuel Steinmann og familie. Jeg har lyst til å starte med et sitat. We must nurture memory to preserve democracy and prevent injustice. Sitat slutt. Dette var det den tyske forbundskansler Angela Merkel sa da vi markerte 25 år siden muren, Berlinmuren, falt for noen uker siden. Og Merkels budskap har gyldighet også her i dag. 72 år etter at 532 jødiske barn, kvinner og menn ble sendt fra Oslo med SS Donau til tyske konsentrasjonsleirer. Vi skal ikke glemme den grusomme urett som ble begått mot så mange, og de tragediene som du, Samuel Steinmann, gir et ansikt i dag. Vi skal ikke glemme, fordi det å glemme øker sjansen for at fremtiden vil bringe med seg tilsvarende tragedier. I en tid hvor det ofte blir ansett for å være bakstreversk å se tilbake, så må vi sørge for å minne verden på de feilene vi har begått. Konsekvensene av dem, og ikke minst vi må si fra, hvis de viser tegn til å bli begått igjen. Vi kunne alle blitt bødler hvis forholdene lå til rette for det, sier Jonathan Littell i en av de mest rystende bøker jeg noensinne har lest, De velvillige. Kanskje har Littell rett, men vi kan også alle sørge for at forholdene aldri vil ligge til rette for det. Universitetene har en særskilt viktig rolle her. Vi skal se tendenser og trender i samfunnet. Vi skal identifisere og tolke autoritære strømninger. Vi skal som universitet være årvåkne. Motstand, det er likegyldighetens antitese. I fjor markerte vi det som skjedde i universitetets aula. For 71 år siden, 70 år i fjor. Brannen der og senere den tyske arrestasjonen og deportasjonen av studenter og professorer. I den begivenheten vi hadde, i den markeringen vi hadde i aulaen i fjor, så ble det referert til den talen som ble holdt i aulaen for 28 år siden, i 1986. En tale holdt av Elie Wiesel, da han mottok Nobels fredspris. Han sa noe som vi kan merke oss en dag i dag, og jeg siterer, «Indifference is the most insidious danger of all», sitat slutt. Og dagen etter holdt han en tale hvor han sa noe lignende, «The opposite of love is not hate, it is indifference». Sterke ord, men riktige ord. For sterkere kan ikke likegyldigheten fordømmes. Sterkere kan vi ikke understreke betydningen av den motstanden som studenter og lærere sto for under krigen. Og sterkere kan vi ikke understreke behovet for det engasjementet vi må ha i dag. Universitetet skal være med på å skape dette engasjementet. Det er kanskje en av de viktigste tingene vi kan gjøre som et universitet. Og derfor så er det så viktig og riktig at avdukingen av ditt portrettmaleri, Samuel Steinmann, skjer nettopp her, i gamle festsal, ved Universitetet i Oslo. Vi er stolt ved universitetet for å være med på dette, og for å være vertskap i dag. Og jeg lover deg og andre at vi skal gjøre vårt på universitetet, for å sørge for at vi forhåpentligvis aldri opplever et nytt holocaust. Maleriet skal hjelpe oss med å bevare din arv. Jeg vil gjerne også fortelle dere, som er kommet hit i dag, at i morgen så skal jeg dele ut Universitetet i Oslos menneskerettighetspris til journalisten Fabrizio Gatti. Prisen kalles også Leo og Liesel Eitingers pris. Og vi vet at du og Leo Eitinger var skjebnefeller. At dere ved evakueringen av Auschwitz i januar 1945 ble sendt ut sammen på dødsmarsjene mot Buchenwald. Leo Eitinger ville, som du, bruke sin skjebne til å sørge for at det gode i verden blir tatt vare på. Jeg tror det er mange av oss, jeg tror alle,
som her I dag, vi ydmyke I vår takk til deg og til alle de som led din skjebne. Vi skal ikke glemme. We will nurture the memory. Takk for oppmerksomheten. Deres kongelige heihet, statsråder, ordfører, ambassadører, kjære Samuel Steinmann, kjære alle sammen.
Tusen takk til rektor ved Universitetet i Oslo, Ole Petter Ottersen, for velkomstordene. Tusen takk også til Vox Humana, et kammerkor ved Universitetet i Oslo. Det består av sangerne er studenter i dag, tidligere studenter. Profilen er korkunst i vid forstand. Vi har hørt en parafrase over en fransk folketone, Limu Lima eller Rossignol, Dubois Sauvage. Og takk til dirigenten som på ganske kort varsel, Dag Jansson, som har øvd inn og gjort dette klart. De er midt i julesesongen, men dette gjorde de med stor glede, Samuel Steinmann. Velkommen alle sammen til ord, musikk, samtale. Datoen i dag, 26. november 2014, inngår i en lang rekke dager som nå i år og kommende år bringer oss tilbake til hendelser for 70 år siden, eller mer enn 70 år siden. Det står for døren et enormt 70-årsjubileum for frigjøringen etter 2. verdenskrig. Små og store markeringer er allerede i gang, har pågått internasjonalt og nasjonalt. I år, to eksempler fra landgangen i Normandie, og til nå sist i oktober, frigjøringen av det nedbrente Finnmark og Nord-Troms, markert her i vårt land. Ja, hele den vinter vi går inn i møte og vår vil preges av en feiring og markering på ulike vis 70 år etter at det skjedde. Noen datoer feirer man ikke. På noen dager minnes man, sørger, tenker, minnes ved å fortelle om det som skjedde, ved å utforske det som skjedde, ved å lære mer av det som skjedde, ved å bli klokere. For 72 år siden, 26. november 1942, fant den største deportasjonen av jøder fra Norges sted. Den 19 år gamle gutten fra Nordstrand, Samuel Steinmann, satt da i Berg, interneringsleir utenfor Tønsberg, sammen med flere hundre andre menn, ble Samuel og broren Harry denne dagen sendt i jernbanevognene til Oslo. De kom til Vestbanen, toget fortsatte over Rådhusplassen, dette er Oslo-historie, og fram til Amerika-kaia. Mennene var arrestert i oktober, og i november fulgte altså ordren fra okkupasjonsmakten om nye massearrestasjoner, denne gang av eldre, kvinner og barn. 100 drosjer sto klare i kirkeveien tidlig om morgenen, rekvirert av statspolitiet. Mannskapene som skulle gjennomføre arrestasjonene bestod av statspolitifolk, hirden, kriminalpolitifolk, germanske SS, og politiets beredskapsavdeling. Lederne for patruljene ble utstyrt med liste og med navn og adresser. Da skipsklokken slo avgang, 26. november 1942, forlot Donau avstikker 1 med 532 mennesker ombord, 302 menn, 188 kvinner, 42 barn, den eldste var over 80 år, den yngste svebarn. Sammen med brødrene Samuel og Harry var om lag 20 familiemedlemmer ombord på Donau. Bare én overlevde, Samuel. I dag, 72 år etter, er det bare Samuel Steinmann fra denne store transporten som lever. Det lever ennå andre overlevende fra Holocaust i Norge. Men i dag er vi heldige som har Samuel, eller Sammy, med oss i gamle festsal i universitetets storstue. Fantastisk at du er her, Samuel. Vi er her alle fordi Nanna Segelcke har tatt et ambisiøst initiativ. Om litt avdukes et maleri av Steinmann, malt av billedkunstneren Knut André Vikshåland. Tanken bak og ideen vil Segelcke selv tale om. Men for universitetet og i Oslo og HL-senteret, der undertegnet er direktør, var det en glede og ære å bli spurt og involvert i og bidra til å gi denne markeringen i en verdig ramme. Bildet vil henge ved Universitetet i Oslo i Georg Sverdrups hus inn i frigjøringsåret, helt fram til sommeren, til det da blir avklart hvor det videre skal henge opp. På et vis kan vi si at vi som er her i dag er med på storsamfunnets takk og utvisning av respekt
til nasjonale minoriteter jøder i vårt land, representert ved den siste overlevende, nettopp deg, Samuel Steinmann. For å bringe oss videre skal vi få en ramme, et større perspektiv på Norge og jødene. Norge befinner seg fortsatt i grunnlovsjubileet 2014, det ene jubileet etter det andre avløser hverandre her i vårt land. Heller ikke alt i grunnlovsjubileet har vært en feiring, såsom paragraf 2, som ekskluderte jøder fra riket. Ja, en paragraf som ble gjeninnført under 2. verdenskrig, den bør jo også markeres i det kommende frigjøringsjubileumsåret. Vi er så heldige at forfatteren, forleggeren, idehistorikeren Håkon Harket, som i år utga boken Paragrafen, vil gi oss det store overblikket som vi trenger på en dag som denne. Håkon Harket, ordet er ditt. Vær så god. Det var bra. Deres kongelige høyhet, ærede forsamling, kjære Samuel Steinmann. Det er ikke typisk norsk å være god. Det er typisk norsk å være som andre folk. Daniel Mendelssohn har sagt det omtrent slik om folk flest. Noen få ble engler, noen få ble djevler, men de langt fleste hadde nok med å redde seg selv. Vi som ikke var til stede den gangen, vet ikke hvordan vi selv ville ha handlet. Derfor trenger vi å høre oppbyggelige historier om medmennesker i en umenneskelig tid, men også lære å gjenkjenne de tankene som førte de norske jødene ombord i Donau. Jødenes historie i Norge kjenner vi fra Oskar Mendelssohns store verk. Men hverken den norske antisemitismens historie eller den samlede historien om Norges forhold til jødene på godt og vondt er fortalt. Allikevel er det mye usagt som er blitt sagt siden midten av 90-tallet. Og i høst er den store forbrytelsen, den største forbrytelsen, blitt folkelesning. De store bruddstykkene vi etter hvert har fått høre er smertefulle for mange, men de er nødvendige for oss alle. Guri Hjeltnes har nå sagt litt om forbrytelsen som fant sted for 72 år siden. Jeg skal si noen ord om fordømmelsen som fant sted for 200 år siden. Det finnes lyse hverdagshistorier i fortellingen om Norge og jødene, men dette er de tre mørke delene i historien. Fordømmelsen, forbrytelsen og forsømmelsen. Riksforsamlingen ga oss Europas mest jødefientlige paragraf i Europas frieste forfatning. Konstitusjonskomiteen ble ikke forledet av bondeføreren Theis Lundegård, slik vi har hørt hos Henrik Wergeland. De drøftet forbudet vidløftig og skrev det inn som en av 11 grunnsetninger i grunnlovens fundament. Og det skjedde ikke fordi de ikke visste bedre, det skjedde tvert imot fordi de visste bedre. Og blant de helt sentrale aktørene var Nicolai Wergeland, Georg Sverdrup og Christian Magnus Falsen. Paragrafen ble innført med verdens best skolerte samvittighet. Ikke av sektat, som Sverdrup sier det på komiteens vegne til riksforsamlingen, men for deres politiske meningers skyld, som gjør at de, altså jødene, alltid vil forbli en stat i staten. Jødene ble altså nektet adgang til riket i frihetens og likhetens navn, og for å sikre statens lykke, som Falsen formulerte det. Falsen, Wergeland og Sverdrup var hverken ondere eller dummere enn vi er i dag. De var sprengleide menn av høy personlig moral. Og i sin streben etter å sikre statens lykke hadde de gransket stort sett hele menneskeslektens historie. Hør bare hva Falsen skriver i 1813 i et håndskrift om den israelittiske stat som Moses ville skape i oldtiden. Det måtte så å si en ny slekt til, født og oppdratt under den nye tingenes orden, før man kunne våge å bringe nasjonen i samkvem med fremmede uten å være nødt til å frykte for at hele statsbygningen skulle styrte sammen. Beundringen for den politiske lederen Moses, for det var slik han så ham, lot seg kombinere med en bunnløs forakt for de jødiske folk. Og på Eidsvoll kunne Moses og hans lovgivning brukes mot jødene. Fordømmelsen av jødene kan sammenfattes i noen forestillinger som Eidsvollsfedrene hadde hentet i Europas store biblioteker. I skrifter av Voltaire, Kant, Fichte, Schiller, Michaelis og Buchholz. Og de hadde gjort det til sine egne.
Det er forestillinger som at jødene er Guds yndlingsfolk, jødene er ikke frie moralske individer, jødene er bittre av hat mot alle, jødene arbeider med å ødelegge alt som ikke hyller jødedommen, jødene er grådige, jødene er slu, jødene er hensynsløse mot alle andre enn sine egne, jødene er dyktige handelsfolk, jødene bruker pengemakt til å nå sine mål, jødenes mål er verdensherredømme. Jødene er samtidig kunnskapsløse, late, kulturelt tilbakestående, en rå hop, et tærende utøy, en horde av fattige som kan oversvømme landet. Jødene er en stat i staten. Når vi i dag forsøker å tenke de to tankene under ett, jødeparagrafen og jødeutryddelsen, skal vi selvfølgelig ikke forveksle utestengelsen på Eidsvoll med deportasjonen fra Akershuskaja. Men vi kan heller ikke snakke oss bort fra at deportasjonen av Samuel Steinmann kunne legitimeres med gjeninnføringen av en paragraf som var vedtatt med et helt overveldende flertall i riksforsamlingen. Det gjør ikke eidsvollsmennene ansvarlige for folkemordet som fant sted 130 år senere, men det gir oss et ansvar for å etterspore og konfrontere, snarere enn å underslå, de ideene som motiverte paragrafen. For også antisemitismen overlevde Holocaust. Kanskje er det dette vi skal huske fra Eidsvoll. At kilden til det beste i oss, som individer og som folk, kan ligge svært nær kilden til det verste. Det er heller ikke nok å kunne sin historie, om den er aldri så universell. For Falsen, Wergeland og Sverdrup var det en vesentlig del av problemet. Og særlig skal vi vokte oss for den forakten som taler i det godes navn på vegne av det heles vel, Eidsvollfedrenes yndlingsuttrykk. Når vi nå skal se portrettet av Samuel Steinmann, må vi slå fast så det gir gjenlyd på Dovrefjell. Aldri tok Nicolai Wergeland mer feil enn da han sa at en sann jøde aldri kan være en god borger. Det er nemlig typisk Samuel Steinmann å være en god nordmann. Ja, nå er vi her, Samuel. Hvordan er det? Endelig. Endelig. Ja. Det har gått noen dager siden vi begynte med selve tanken. Men nå er jeg glad at vi er der. Kjære Samuel, som du nå har begynt å kalle deg de senere årene, du har jo ikke alltid vært Sammy. Du har vært Sammy for svært mange. Hvorfor valgte du som ung gutt å ta navnet Sammy? Jeg begynte på folkeskolen i 1930, syv år gammel. Og den gangen var det slik, jeg vet ikke hvordan det er nå, at jødiske barn kunne være til stede ved kristendomsundervisningen. For vi leste Det Gamle Testamentet. Og det gikk første, annen og tredje klasse kunne vi være til stede. Og vi leste jo om profeten Samuel. Og når vi kom så langt i Bibelen at vi kom til Jesus korsfestelse, da snudde hele klassen seg og så på meg, og der sitter han, jøden, som var med på korsfestelsen, følte jeg. Men mine bedre kamerater i klassen, vi holdt en rådslagning etterpå. Og det var akkurat det året at Sammy Davis ble så populær. Og da var det jo akkurat det som skulle til. Sammy skal jeg hete. Og fra da så het jeg Sammy blant venner. Og offisielt så var jo navnet Samuel Leon. Og likevel. Men nå, når jeg begynner å bli voksen, så har jeg innsett at Sammy er ikke så veldig, og det er jo ikke Sammy Davis lenger heller, så veldig populær. Så jeg har gått tilbake til Samuel, i hvert fall står det i alle offentlige papirer. Sammy, Samuel, du overlevde disse årene i en røff, dødelig, brutal tilintetgjøringsleir. Og du ba meg spørre deg om, som et av de første tingene vi skulle snakke om,
Hvilke tanker du gjorde deg om da du, etter du hadde overlevd og kom hjem? Hva var viktig for deg? Det var viktig for meg å ta igjen noe av den ungdomstiden jeg hadde gått glipp av. Og jeg forsøkte å trekke ned rullegardinen og glemme mye av det som jeg hadde vært igjennom. Og jeg lykkedes veldig bra med det. Og det var slik at 30. mai 1945 kom vi seilende inn Oslofjorden. Jeg kom med båt fra København. Vi var 5 norske jøder, og det var Leo Eitinger, Julius Paltiel, 2 brødre Hirsch fra Trondheim og meg selv. Og det å seile inn Oslofjorden i en strålende sommerdag og se landet igjen, det var en sånn fantastisk opplevelse at jeg kan ikke beskrive det. Og på brygga så sto noen av mine beste kamerater fra gymnasietiden med armbind og hjemmefront armbind og gevær og hadde vakt på brygga. Og det var Carl Rønneberg og Anders Halm. Anders har jeg blitt arrestert hos. Så ropte jeg ned, jeg sto i ripa, og så ropte jeg ned Carl, og han fikk komme ombord. Og jeg kastet meg om halsen, om han, og strigåt i et kvarter. Jeg hadde ikke grått på 2,5 år. Og han fikk alle mine bittre tårer i glede, og at jeg virkelig følte meg hjemme igjen. Og det merkelige var, og jeg kan jo nevne at jeg, Anders hadde vakt i fengsel på nummer 19 om ettermiddagen, og spurte han om jeg hadde lyst til å hilse på Vidkun Quisling. Så sa jeg, ja, det kan jeg vel gjøre. Og så rekvirerte han en bil, og så kjørte vi opp til nummer 19. Han satt fengslet i underetasjen, jeg husker godt, vi kjørte inn. Han hadde selvfølgelig ikke noe nøkkel til døren, men matluken åpnet vi. Og der inne satt Quisling på brisken med hendene, med hans, eller hodet i hendene. Han så ikke opp, han sa ikke noe. Jeg sa heller ingenting, og så stengte Anders luken. Det merkelige var at jeg følte ikke noe bitterhet, ikke noe hevn, ikke noe annet enn at jeg sto utenfor cellen som en fri mann, og han satt inne i cellen og ventet på dødsstraff. Så reiste jeg hjem på Nordstrand til vennene mine, og om kvelden skulle jeg inn på Østbanen, som det het den gangen. Min far hadde flyktet til Sverige, og min eldste bror, Carl, var gift i Stockholm allerede fra 1939, og tatt hånd av de av familien som hadde flyktet. Selvfølgelig var det en fantastisk opplevelse å treffe far igjen, og min eldste bror, men ikke en tåre, for de var lagt igjen på skuldrene til Carl. Jeg forklarte hvorfor, og det forsto de jo selvfølgelig veldig godt. Du bestemte deg for hvem du ikke skulle gifte deg med? Ja, jeg skulle aldri gifte meg en jødinne, for at mine eventuelle kommende barn skulle måtte oppleve det helvete jeg hadde vært igjennom. Men når jeg kom tilbake til sivilisasjonen, til familien, til gode venner, og begynte å interessere meg for det annet kjønn, så
For det hadde du ikke gjort før. Ja. Da synes jeg, jeg vet jo det, like barn leker best. Og mine foreldre kjente en viss dames foreldre. Hun hadde vært flyktning under krigen i Sverige, og foreldrene mine inviterte Bodil, heter hun, og mor og far hjem til middag. Og jeg var jo junior i huset og åpnet døren, og der sto hun, en flott kvinne. Knallrød kåpe med sort persianebesetning. Og da var jeg solgt. Vi forlovet oss i 49. Gifte oss i 1950. Fikk tre barn. To sønner og en datter. Jeg fikk 6 barnebarn. Jeg har 7 oldebarn. Mange er representert her i dag. De som ikke er her, har gyldig flavær. Du er en pater familias. Unnskyld? Du er en pater familias. Ja, nemlig. Og det at med store høytider, eller familiemiddager, når vi har samlet alle sammen, cirka par og 20, for disse barnebarna har jo skaffet seg livsledsagere ved siden av, så er det fantastisk å tenke på at jeg som har levd sånn på kanten av liv og dør i 2,5 år, har klart å grunnlegge en slik familie. Samuel, tilbake til denne utrolig vanskelige tiden for deg. Ombord på Donau de siste døgnene. 3 døgn tok det. En ettermiddag lød det en vakker stemme. En ung kvinne fikk lov til å stå på øverste dekk og synge ned til mennene. Det var den 23 år gamle Marie Sanknovic. Hennes bror Herman beskrev henne etterpå som et sjokk av glede. Og en åpenbaring av en skjønnhet. Marie Sanknovic hadde vært Larvik-prinsesse, og hun sang en 30-tallsslager. Månestråle, en romantisk melodi. Husker du dette? Det kan aldri glemmes. Det var en sånn fantastisk opplevelse. Hvordan det hadde foregått at hun hadde fått SS-vaktene tillatelse til å komme. Det var ikke under dekk. Vi var på dekk. Og hun kom opp på dekk og sto på siden, og så begynte hun å synge Månestråle. Jeg var bare 18 år da du kom meg i møte. Da ber vi Arve Tellefsen, som er å spille Månestråle. Vær så god, og vi klapper ikke etter dette. Arve Tellefsen, vær så god. Thank you.
Da det en glede å introdusere neste taler, som vil snakke om det som skjer i dag, om hva den jødiske minoriteten tenker og føler, og ordet går til forstander og styreleder for det mosaiske trosamfunnet i Oslo, Erwin Kohn. Vær så god. Deres kongelige høyhet, rektor, statsråder, ordfører, stortingsrepresentanter, rabbiner, ekscellenser, kjære venner, kjære Samuel. Jeg har fortsatt problemer med å kalle deg Samuel. Jeg er så heldig å spise middag med Sammy hver 14. dag. Og da han plutselig fant ut at nå skal jeg kalle Samuel, så var det noen av gutta som hadde litt problemer med det. Så jeg switcher litt mellom Samuel og Sammy. Denne avdukningen er viktig av flere årsaker. Både markeringen og maleriet har en sterk symbolkraft. Med vårt kongehus i spissen og det offisielle Norge godt representert her i dag, det er en bekreftelse på at det norske holocaust er en del av norsk krigshistorie. Det norske holocaust er en ubehagelig del av okkupasjonshistorien. Men det er en del av den, og det offisielle Norge er villig til å kjenne på ubehaget. De som ikke kjenner sin historie er dømt til å gjenta den, sa filosofen og Harvard-professoren Georg Satayana. For å huske historien er vi forpliktet til å fortelle hver ny generasjon. Dette maleriet er et bidrag til den historiefortellingen. På denne dag for 72 år siden ble unge Samuel, eller Sammy, deportert sammen med 531 andre jøder på slaveskipet Donau. Fra å være en 19-årig gymnasiast i Oslo, på Nordstrand, til å bli fange nummer 79.231 i Auschwitz. Fra himmel til helvete på noen få dager. Til alle som forsøker å benekte eller forvrenge historien, er Sammy et levende bevis og vitne. At han nå er foreviget, gjør ham til et udødelig vitne for kommende generasjoner. Unge mennesker om for eksempel 50 år vil se på det 2 meter høye maleriet og spørre seg, hvem er den mannen? Og de vil da finne historien hans og mange andres. Men Sammy kom tilbake fra helvete. Han bygget seg opp fysisk, han bygget seg opp mentalt, emosjonelt og økonomisk. Etablerte familie, fikk 3 barn, barnebarn og oldebarn. Sammy er et sterkt symbol på at Hitler ikke vant. Sammy kom tilbake og deltok i gjenoppbyggingen av både seg selv og den jødiske menigheten i Oslo. Maleriet som viser en stolt Samuel, som skuer fremover og oppover, er et sterkt symbol på den lille jødiske minoriteten i Norge, som kom tilbake til ingenting og tok tak i gjenoppbyggingen. Det var ikke meningen at noen av dem skulle komme tilbake. Den lille minoriteten av jødiske nordmenn skulle alle likvideres. Alle ble ikke likvidert fysisk. Alle ble likvidert økonomisk. Det var aldri meningen at de skulle komme tilbake.
Maleriet av Sammy, der han står rett i ryggen og stolt. Jeg holdt på å si høyreist og flott. Er et sterkt symbol på den lille jødiske minoriteten i Norge. Som har reist seg fra asken. Gjenoppbygget menigheten. Gjenoppbygget menighetene sine. Var levende, aktive, stolte, integrerte bidragsytere i det norske samfunnet. Jeg vil avslutte med å takke Nanna Segelcke, for hennes iherdighet og ukuelige pågangsmot i møte med vanskeligheter. Hun er et levende bevis på at et enkeltmenneske kan utgjøre en forskjell. At et enkeltmenneske kan få til ting i vårt samfunn uten å ha en organisasjon i ryggen. At jeg har problemer med min kone på grunn av alle telefonsamtalene, og hvem er nå denne Nanna, det er en helt annen sak. Knut André Vikshåland vil jeg takke for et fantastisk maleri, som bidrar til å fortelle historien til stadig nye generasjoner. Jeg vil takke Sammy for å ha stått modell, helt imot hans instinkter, for at han har bidratt i så mange år med å fortelle historien, ikke minst til ungdommer på alle klassetrinn. Og jeg vil takke det offisielle Norge, her først og fremst representert ved Hans Kongelige Høyhet Kronprins Håkon, for å delta i denne markeringen, kjenne på ubehaget og for å gi anerkjennelse til Samuel og alle dem han representerer. Takk. Nå, kjære Nanna Segelcke, du er initiativtaker til det hele, og grunnen til at vi alle er her. Du har vært med fra den spede start i denne prosessen, og fram til siste sekund, her og nå. Ordet er ditt. Vær så god. Deres Kongelighet, ekscellenser, kjære Sammy, kjære alle sammen. Jeg sa Sammy, beklager. Vi er vant til å si det når vi snakker sammen. Samuel Steinmann stilte seg i begynnelsen litt tvilende til dette maleriprosjektet. Men da han så Knut André Vikshålands maleri av Gunnar Kjakan Sønsteby, så ble han svært imponert over Knut Andrés malekunst. Og sa ja. Den første gangen vi møttes i kunstnerens atelier, la jeg merke til at Samuel hadde et smykke rundt halsen, et gullsmykke. Og jeg spurte, hva er det? Hva betyr det? Og han sa, det er tallet 18 på hebraisk, og betyr til livet. Det gjorde inntrykk. Da bestemte jeg meg for å få til en markering av offisiell karakter, når maleriet var blitt ferdig, og Sammy skulle avdukes. Samuel, unnskyld igjen. Da Steinmann hadde godkjent førsteutkastet av bildet, begynte vi å snakke litt sammen, og jeg presenterte ideen. Og Samuel sier da, hva i all verden har jeg gjort for å fortjene dette? Kan jeg ikke forstå. Vel, du har overlevd reisen til, gjennom og fra helvete. Og ikke bare det, du har fortalt oss andre om den. Det fortjener en markering. Ok da, gi meg 2 dager, så ringer jeg deg. Ja, beskjeden kom, og den var like klar og tydelig som mannen selv. Kjør i veien, Anna, så ser vi hvor dette bærer. Han har vært tålmodig, og svært vennlig mot meg hele tiden. Takk.
Erwin Kohn har fulgt opp, det forstod dere jo av antall telefonsamtaler. Han har vært med en stund, en god stund. Jeg vil også takke alle på HL-senteret for iherdig oppfølging og at universitetet også deltar I dette. Som rektor selv var inne på, dere formidlingsinstitusjonen I likhet med HL-senteret. Og dere vertskap I dag, og det vi alle glad for. Og det I tråd med den tanken som lå bak at vi her samlet I dag. En spesiell takk går til Knut Olav Åmås for privat støtte I mange, mange timer til meg og til markeringen av Samuel Steinmann og avdukningen av maleriet. Knut André tolker Samuel Steinmann som en høvding. Han også opptatt av historien om holocaust. Knut Olav Åmåses første kommentar hadde titlen «Jeg jødisk». Den handler om historisk og kulturell tilhørighet og identitet, identifikasjon med alle jøder. Når vi forlater seremonien, ønsket at ingen av oss glemmer historien om Samuel Steinmann og den historien som handler om de norske jødene. Noen gang, noensinne. Jeg ordet til rektor universitetet, Ole Petter Ottersen, som vil avduke maleriet. Si noen ting nå, Samuel, så tiden inne. Da må du få på lyd. Vi må nesten be deg komme og stå ved siden av, som den høvding du nå Ja. For eksempel der tror jeg du må stå da. Sånn. Jeg synes det ligner... Stå litt nærmere, Samuel. Litt nærmere. Og jeg må si at til Vikshåland vil jeg absolutt si hvor sitter du? Der du. Takk for portrettet. Det var alldeles perfekt. Jeg kunne ikke gjort det bedre selv. Takk for at du stilte opp. Og det vil jeg si, I ettertid, når folk ser det bildet, så vil jeg ikke de skal bare tro at det var han der Samuel Steinmann som levde lengst av de som overlevde nazistenes Auschwitz-Birkenau-anlegg. Men de skal heller la tankene gå til de 737 jødiske barn, kvinner og menn som ikke klarte å overleve dette helvete. Avslutter vi seremonien her, og vi så heldige at Arve Tellefsen fortsatt sitter her. Og nå skal han spille Jan Garbareks Peace. Vær så god.
Okay, you just watched the unveiling of the portrait of one of the few Jews that actually survived the Holocaust. And the Crown Prince of Norway was there. This happened in 2014, and it's basically one of my greatest memories as a painter. Also an honor to paint a person who was there and experienced the horror of the Holocaust, who has actually been interested in since I was a child and watched the World at War with my father and alone. As you here you see the painting and the textures, some build up and stuff, and there's also a full painting tutorial of the whole process, which is also on my YouTube channel. So if you want to see how I painted this, you can see that video. I hope you can give a thumbs up, give a comment, subscribe to my channel, and maybe even go to my Patreon and support my work. And I see you in the next video. So with this, keep painting, stay cool, and